Hei folkens, Rogue her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal vi ta og gjøre en challenge som florerer over hele YouTube. Jeg har sett alle de store YouTuberne gjøre det, som PewDiePie og KSI og alle de superstore YouTuberne. Så jeg tenkte å gjøre challengen selv, og den heter, som nevnt i titlen, Try Not To Laugh Challenge. Så jeg har funnet fram et par videoer på YouTube nå som jeg skal ta og se på. Og målet er liksom at jeg ikke skal le. Hvis dere ikke har sett det her før, se videoen, enjoy, dere kommer til å skjønne poenget. Jeg skal bare prøve å ikke le. Det er ganske morsomme videoer vi har funnet. Vi får ta og sette på denne videoen her, og se hva som møter oss. Double-decker. Double-decker getting crunk. Nei, du kan ikke gjøre den her! Åh! Au! Hva er det de driver med? De slipper deg en sånn granat! De slipper deg en sånn der liten kinaputt. Se, nå tenner den på kinaputten. De er jo klin gærne! Hva er det som skjer her da? Nei! Nei! Det må være fake. Det der må være fake. Fuck! Fuck, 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 fuck! Au! Han brannte på hendene, ikke? As far as it goes. Stop crying. We have the best. Colin, run in here and come get y'all juice. Oi! Oh nei. Oh nei. Oh! Oh my god, Phil, what the freaking... Oh! Åh, det er jo alltid like vondt det der. Åh nei, åh nei. Hva var det? Åh, han går i bakken. Alright, så det var dagens episode. Jeg håper du likte den, jeg håper du lo litt. Det var noen klipp der som var ganske umulig å ikke le av. Det var veldig mange bra klipp, veldig mange rare klipp også. Så ja, uansett, jeg håper du likte videoen. Sett gjerne igjen en tommel opp hvis du likte den. Abonner hvis du ikke har gjort det, og del gjerne videoen til alle de du kjenner, også de du ikke kjenner. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome, for det er dere, og ha det bra!